Velkommen til arrangementet Norsk klimapolitikk, brudd på barns rettigheter. Arrangementet i dag er en del av UNICEF Norges prosjekt Klimakamp, en kamp for barns rettigheter. Så skal jeg snakke sammen med klima- og miljøminister Sveinung Rotevatn. Velkommen opp på scenen. Tusen takk for at du kunne snakke med meg og oss her i dag. Takk for invitasjonen. Kjekt å være her. God dag alle sammen, og til alle der ute. Hei, hei. Alvor i det vi skal snakke om i dag er så stort at det gjør vondt å ta inn. Og noen ganger tenker jeg vi unngår denne smerten. Og ved å gjøre nettopp det, og ikke snakke ærlig nok med hverandre, er redd for at vi hindrer handling. I fjor, da jeg snakket med Christiana Figueres, hun som ledet forhandlingene frem til Parisavtalen, og spurte henne hva hun så på som det mest undersnakkede aspektet ved klimakrisen, svarte hun frykt. Senere hadde jeg en panelsamtale med henne, og hun begynte å gråte. Hun er den første voksne som har vist meg tydelig og sterkt hvordan hun også føler den samme frykten og fortvilelsen som jeg vet så mange barn og unge føler på i dag. Og jeg mener det er så viktig å tåle å møte hverandre i dette. I dag skal vi snakke om hvordan barns rettigheter blir påvirket av klimaendringene, og hvordan barn blir påvirket av klimaendringene. Vi skal snakke om Norges ansvar og mulighet. Om vi virkelig tar det ansvaret og bruker de mulighetene vi har. Vi skal snakke om hvorvidt norsk klimapolitikk er brudd på de rettighetene vi har som barn gjennom FNs barnekonvensjon, den som vi har ratifisert og skrevet under på. Og vi blir kanskje ikke enige i løpet av denne halvtimen, men jeg håper vi kan våge å møte hverandre og se litt fra hverandres ståsteder. For det tror jeg er så viktig. Og jeg ønsker skikkelig at vi kan være så ærlige som mulig. Vi starter ved starten. Tenker du at klimaendringene påvirker barns rettigheter? Og i så fall hvilke? Ja, det gjør det, fordi klimaendringene påvirker alle mennesker og planter og dyr på hele jorda. Men jeg vil jo si først og fremst barn, fordi at det er jo ikke de som i dag er gått opp i åra, og som ikke skal være blant oss lenger om ganske kort tid, som kommer til å kjenne de store konsekvensene av klimaendringene. Det er det de som er unge i dag som kommer til å gjøre. Fordi det er jo slik at det er først ut mot midten og etter hvert slutten av dette århundret her, at klimaendringene jo vil få enormt dramatiske konsekvenser. Vi ser konsekvensene allerede, men de blir jo verre og verre, og de eskalerer. Så i den forstand så er det klart at barn og unge har ekstra grunn til å føle frykt, ekstra grunn til å være sinte, vil jeg si, til å engasjere seg, fordi det er særlig de som vil måtte leve av konsekvensene av dumme valg som har blitt tatt, og som fortsatt blir tatt i dag. Da vi enige. Og da tenker jeg det neste vi må gå inn på er hvilket historisk ansvar Norge har for at barns rettigheter er truet av klimaendringene i dag, og hvilke muligheter vi har. Og ifølge SSB så ble 50,3 millioner tonn CO2-ekvivalenter sluppet ut fra norsk territorium i 2019. Og ifølge tall du presenterte i Aftenposten, så sank norsk utslipp med 3,4% i 2019. Og det tilsvarer 1,7 millioner tonn CO2-ekvivalenter. Og hvis vi klarer å gjennomføre det i år også, vil det være nøyaktig det klimamålet Norge hadde for 2020. Og ifølge tall du presenterte, så ser det ut til at vi kommer til å nå disse målene. Er du fornøyd med dette? Jeg er mer fornøyd med det enn hvis tallene gikk i motsatt retning. Jeg tror at på klimaområdet så skal en være fornøyd med all framgang en får til, og jo mer, jo bedre. Og det er jeg litt opptatt av, fordi vi har jo som mål å holde temperaturen under 2 grader, og helst ned mot 1,5. Ja, det er jo Parisavtalen, det er det vi jobber for alle sammen. Men det betyr ikke at hvis vi lander på 1,4, så går alt bra. Eller hvis vi lander på 1,6, så blir alt helt forferdelig. Dette blir verre jo mer vi lar det gå. Og derfor blir det bedre jo mer fanger vi klarer å få til. Og derfor er ikke det slik at dette er en god og tilstrekkelig klimapolitikk. Dette er fullstendig mislykka. Vi må bare klare så masse vi får til. Og da tror jeg det er mulig å klare å nå de målene. Jeg tror det er mulig å nå de norske klimamålene. Jeg tror det er mulig å nå de globale klimamålene. Men det er ikke sjans i havet at vi når dem, med mindre vi gjør mer. Og det må vi også gjøre i Norge. Så det er klart, klarer vi å nå 2020-målene for klima i Norge, som det ser ut at vi kan klare nå, og som veldig få, om noen,
meg selv inkludert, trodde var forferdelig vanskelig for kort tid siden, så mener jeg det grunn til å være glad for det. Først og fremst, for jeg tror det, viser, det veldig viktig å vise folk at det går an. For det jo veldig mange I klimakampen som går og tenker at men det jo helt umulig, ikke sant? Du ser rundt deg, du ser fossilbiler, du ser oljeplattformer, du ser folk som heter rødt kjøtt og fabrikker som slipper ut metangasser og CO2, og så tenker du at det her så overveldende. Alt vi gjør betyr ingenting. Vi kan like gjerne la være. Det en del som tenker sånn. Jeg tror det viktig å vise særlig de folka at det faktisk mulig å få ned klimagassene, nå klimamålene, og samtidig kunne leve gode liv og ha en god utvikling I Norge. For du må også klare å inspirere folk. Det tror jeg veldig viktig. Så i det perspektivet så jeg jo glad for at ting nå går bedre. Jeg glad for at klimagassutslippene I Norge har gått ned 4 år på rad. Men jeg også veldig bevisst på det at det langt ifra nok, og at det ikke går raskt nok enda. For vi skal at målet vårt at vi skal halvere klimagassutslippene våre innen 2030. Det ikke lenge til. Det 10 år til. For 10 år siden var vi I 2010. Da ble jeg leder I Unge Venstre. Jeg synes det føles som I går. Det føles ikke som lenge siden I det hele tatt. Om 10 år ser vi der at vi skal halvere utslippene våre. Og det mye, altså. Så svaret ja, det bra at det går I riktig retning. Og jeg kan jo I for seg si at jeg fornøyd med at det gjør det, men jeg kan aldri være fornøyd I den forstand at jeg sier vi har gjort nok. For det har vi jo enda ikke gjort. Og derfor så må vi gjøre mye mer, og derfor så jo en av mine viktigste jobber nå, det å levere en klimaplan, det jeg lover Stortinget at jeg skal gjøre I løpet av høsten, der jeg skal vise hvordan regjeringen har tenkt og nettopp nå målet om å halvere utslippet innen 2030. Konkret gjennom de neste 10 årene. Det en tøff jobb, men den tror jeg den veldig viktig, og jeg håper at det skal bli et veldig godt resultat. Ja. 1. januar 2018 hadde verden 420 gigatonn CO2 igjen å slippe ut for å ha 50% sjanse for å holde seg under 1,5 graders oppvarming. Og nå tallet under 350 gigatonn. Og med dagens utslipp så vil de tallene være borte I løpet av 8 år. Det resterende budsjettet. Og så som du sa, ideen som innebærer å halvere verdens utslipp på 10 år, det jeg har lest, regnet fra 2018, gir oss bare en 50% sjanse for å klare dette. Kan du fortelle, du snakket om at du, jeg tenkte egentlig nå å høre med deg, om du tenker at de målene Norge har for utslippskutt de aller beste Norge kan bidra med nå. Hvordan tenker du vi kan gå fremover nå? Ja, jeg tenker at målene vi nå har satt oss, de ambisiøse. De bidrar til at vi skal ta vår del av denne dugnaden. Og de også skjerpet I forhold til slik de var, inntil for kort tid siden. Inntil for kort tid siden, det vil si før februar I år, så var målet til Norge å kutte 40%. Nå har regjeringen skjerpet opp det målet, og sagt at de skal kutte 50-55%. Og vi et av få land I verden, og vi var det første vestlige, som sa nettopp det til FN at vi har tenkt å gjøre mer. Skal vi klare å komme I mål, slik du peker på, og vi har et trangt karbonbudsjett, tida renner ut, så vi avhengig av at enda flere land nå sier det. Fordi det disse klimafornekterne jo har rett I, det at det betyr jo lite hva Norge gjør. Og det har de selvfølgelig rett I. Fordi det betyr lite hva nesten alle land gjør. Fordi alle land ganske små. Og derfor så må vi ha med så mange som mulig på å gjøre så mye som mulig. Og vi nok I en situasjon nå dessverre at du ser en stødig nedgang I klimagassutslipp I noen land og I noen deler av verden. Du ser en nedgang I klimagassutslipp I Norge, du ser det I EU, du ser det I USA for eksempel. Men du fortsatt ikke I nærheten av å ha en brems, en nedgang I noen av de store framvoksende utslippslandene. Kina selvsagt, India, Russland, Brasil, etc. Og det ikke et argument for at Norge ikke skal gjøre noe. Vi skal gjøre masse. Men jeg bare sier at det en utrolig viktig jobb I internasjonalt samarbeid og internasjonalt diplomati å få med så mange land som mulig på å få til det her. Klarer vi det, så kan vi jo komme I mål. Og det positive da jo at Parisavtalen, det liksom noen som har fått for seg at den står svagt og svekka, det stemmer ikke. Parisavtalen og forblir veldig viktig. Land står ved forpliktelsene sine. Det eneste unntaket for det USA, som har sagt at de skal trekke seg ut. Men der skal de velge en ny president I løpet av høsten, så får vi se om det står ved lag eller ikke. Det kan jo fort snu. Men alle andre fortsatt med. Og det kjempebra. Ja. Jeg
skjønner veldig godt det du sier. Og jeg også veldig opptatt av samarbeid. Og det viktig. Men det vi klarer å bli enige om globalt og lokalt, ikke nærheten av nok å møte krisen vi står i. Noen må gjøre mer. Og noen må gjøre mer nå. Og for meg det litt vanskelig å høre det du sier, når jeg vet at i fjor åpnet Johan Sverdrup-feltet, og under koronakrisen så fikk oljenæringen krisepakker og skattelettelser, og regjeringen har nettopp gitt ut rekordmange nye lettelisenser etter olje. Men hvem tenker du burde ha dette ansvaret? Ansvaret for hva? For å... I klimarett. Noe av det som... Det jeg ser på som klimarettferdighet, at hvis du har ansvar for noe, så tar du det ansvaret. Hvem tenker du har ansvar? For å kutte mer. For noen må gjøre det. Jeg tenker at... punkt 1. Alle land som slipper ut klimagasser har et ansvar for å kutte i utslipp av klimagasser. Sånn er det. Sånn må det være. Så tror jeg en skal erkjenne at en veldig viktig dynamikk og en realitet at noen land har et større historisk ansvar enn andre, og har sluppet ut mer historisk enn det andre har gjort, og at en del land som ikke har det historiske ansvaret, og som et velstandsnivå som ligger langt under det en del av oss andre har, har helt forståelige og rettferdige innvendinger om at de kan liksom ikke ta den store byrden med å gjøre alle kutta. Her må noen kjenne på sitt historiske ansvar, og de må også få muligheten til å vokse videre. Den dynamikken der, og den lett å forstå, og jeg erkjenner den. Og i det jeg sier nå, så ligger det jo at et land som Norge har et større ansvar enn et mye fattigere land med mindre ansvar for historiske utslipp, for å kutte mer raskere. Og det mener jeg vi har. Jeg mener også vi har et ansvar for å bidra med klimabistand, og hjelpe andre med å kutte. Men det store fremsteget med Parisavtalen, i forhold til for eksempel Kyoto, og slik det var før, det var nettopp at du ikke delte inn land etter de som industrialisert, og de som ikke det. De som skal kutte, og de som ikke skal kutte. For det var problemet før. Og før var det slik at de som skulle kutte, det var jo kort oppsummert de rike industrialiserte landene, ikke sant? USA, Europa, Japan og Australia og sånt. Mens alle andre slapp. Så Kina hadde ingen forpliktelser. India hadde ingen forpliktelser. Og dette er noen av de landene da, og i alle fall nå, som slipper ut mest klimagasser i hele verden. Altså Kina slipper ut 30% av klimagassene i verden. Så det var helt avgjørende å få på plass Parisavtalen, som gjør at også fremvoksende økonomier har et ansvar. Ja, det er litt annerledes. Noen av oss skal ta på oss og kutte mer. Noen må få litt tid på seg, men alle må kutte. Fordi det er dessverre ikke nok at det de fleste av oss anser som rike, velstående land, særlig Europa og Nord-Amerika, kutter. For om vi kutter mye, ja, om vi så kutter alt vi slipper ut, så vil vi fortsatt ikke ha sjansen å nå klimamål. Fordi alle må være med. De andre er så store nå at alle må være med. Nei, det er jo ikke sånn at vi kutter alt vi har heller. Nei, vi gjør ikke det. Det burde vi for så vidt gjøre etter kort, men du har rett til det. Og slik vi nettopp snakket om, så årsaken til klimakrisen og muligheten til å begrense den alt annet enn jevnt globalt fordelt. Det synes i alle fall jeg. Og det samme det med levestandard. Og vi har dette karbonbudsjettet, og det mener jeg burde vært sentralt i vårt økonomiske system. Men det det ikke. Og vi har dette budsjettet, og det må vi dele med hele resten av verden. Og fremtidige generasjoner. Og vi vet at jordens ressurser ikke strekker til slik at alle kan leve med en levestandard som vi i Norge gjør. Så jeg tenker at de rike landene som har tjent mest på klimagassutslippene, sånn som Norge, og har det meste de trenger, må stanse sine utslipp og kutte sitt forbruk, slik at de landene som ikke har tjent på klimagassutslippene kan øke sin levestandard innenfor dette budsjettet. Og senere håper vi jo på både karbonfangst og lagring og ren energi til alle. Men vi har ikke tid. Vi kan ikke vente. Vi må kutte utslipp nå. Tenker du det mulig å være for rik for sitt eget og andres beste? Ja, det tenker jeg nok. Altså, jeg tror både på et personnivå og på et landnivå, så kan en ofte bli litt sånn høy på sin egen rikdom, og tenke liksom at det her har jeg fortjent, fordi jeg er så flink, og dermed kan jeg gjøre som jeg vil, og der andre forklarer seg selv. Det finnes personer som tenker sånn, fordi de er veldig rike, og det finnes nok også land som tenker litt sånn. Så jeg er jo i for seg enig med deg i at de av oss som har det veldig godt, og som har en veldig sterk rygg, vi skal også tåle å gjøre mer. Og det er jo en av grunnene til at Norge historisk har vært blant de som har lovet å kutte mest, og at vi nå sier at vi skal gjøre enda mer.
Fordi vi tror vi kan klare det. Vi har en sterk rygg, vi har moderne teknologi, vi er langt fremme på alt fra elbiler til elferger til fornybar energi, så vi har rett og slett veldig gode forutsetninger for å få det til, og det skal vi få til. Og det også et solidaritetsperspektiv i det. Men jeg mener nok det jeg sa i stad også, at det viktig også å ha et press på de fremvoksende økonomiene, fordi ikke de med, så får ikke vi det til. Rett og slett. Altså, de for store. Kina for store, India enorme, Russland, Sør-Afrika, Brasil, etc., Indonesia. Så vi må klare å ha flere tanker i høyde, tror jeg. Vi må klare å stille beintøffe krav til oss selv, som vestlige, rike land, om at vi skal kutte, vi skal bidra. Men vi må også stille krav til andre om at Brasil tar vare på regnskogen sin, at Kina bygger vannkraft og vindkraft i stedet for stadig nye kolkraftverk, og så videre. Selvfølgelig, og jeg enig med deg, men jeg vet ikke om det var slik du mente det nå, men jeg opplever at hvis vi begynner å snakke om alle andre og hva alle andre må gjøre, så er det en måte å ikke å legge fokuset vekk fra seg selv på, og ikke handle selv. Og Norge verdens nest største eksportør når det kommer til klimagassutslipp, hvis vi regner per innbygger i hele verden. Jeg ville bare legge til det. Vi kjenner alle de vanligste argumentene for å fortsette med norsk oljeproduksjon. At produksjonen av olje i Norge litt renere enn andre lands. At hvis ikke vi tar den opp, så vil andre ta den opp. Arbeidsplasser og økonomi. Og at eksport av olje ut i verden senker utslippene i andre land, fordi det gir et alternativ til for eksempel kull. Og selv om mitt neste spørsmål berører dette i aller høyeste grad, så håper jeg at vi ikke kan bruke så mye tid på akkurat dette, men heller fokusere på barnerettighetsdelen av dette temaet. I desember 2019 så sendte Greta Thunberg og 15 andre ungdommer et brev til den norske regjeringen. Og Norge fikk dette brevet på denne måten fordi vi ikke har signert eller underskrevet den tredje tillegget i barnekonvensjonen. Og dermed kan ikke barn klage inn Norge for FNs barnekomité i Genève. Ungdommene, eller anklagerne, som jeg vil kalle dem, hevder at Norge bryter med barns rettigheter ved å fortsette sin olje- og gassproduksjon. Og de påpekker også at det barn og unge som vil bli påvirket mest av klimaendringene og dagens beslutningstageres avgjørelser. Sånn som du sa i innledningen. Hva tenkte du da du leste om dette brevet? Jeg tenkte vel i tråd med det jeg svarte på det brevet, som ansvarlig svartråd, og det at de selvsagt har helt rett i at klimaendringene en enorm trussel mot barn og unge sine nåværende og fremtidige gode liv på jorda, og at vi som et rikt land har et stort ansvar for å bidra til å gi deg håp om at det skal vi få til. Så jeg vil jo si, som jeg også sa innledningsvis, at klimaendringene og de forferdelige konsekvensene de vil ha, utgjør en stor trussel mot menneskets frihet på jorda, og først og fremst mot unge og fremveksende generasjoner, som de som skal leve lengst med konsekvensene. Så det mener jeg definitivt. Fra den erkjennelsen, så må man jo diskutere konkret hva den beste politikken for å kutte klimagassutslipp. Og når det gjelder synet på fossile ressurser i det bildet, så det jo litt ulike meninger. Det for eksempel en god del som opptatt av at naturgass kan bidra til å erstatte veldig forurensende kilder som kull. Det i og for seg riktig. Og historisk, og i alle fall frem til nå, så har for eksempel norsk gass vært veldig viktig for å bytte ut kull i en del land i Europa, Storbritannia særlig, som gjør at de har fått ned utslippene sine ganske kraftig. Og det ikke noe feil med det. Men det som en diskusjon er jo hva den rollen den skal spille fremover. Og det vi nå ser at fornybar energi blitt ekstremt konkurransedyktig, heldigvis, og at mange går rett ifra å bruke kull til å bruke fornybar energi, uten å gå veien via gass. Og det jeg jo for å si, glad for at mange gjør, for da får du kuttet utslippet enda mer. Og så det selvsagt slik også, og det jo ingen hemmelighet, at det ganske ulike syn på hvor mye vi skal åpne opp for mer olje- og gassleiting på norsk sokkel fremover i Stortinget, og jeg får vel si også innad i regjeringen. Og jeg tilhører jo et parti, Venstre, som har et svært restriktivt syn på det, og et mer restriktivt syn enn mange andre parti, og vi får si flertallet på Stortinget. Og så det her beintøffe forhandlinger. I regjeringen og på Stortinget. Det beintøffe forhandlinger om man skal åpne Lofoten, Vesterålen og Senja eller ikke. Det har vi latt være. Om man skal flytte iskanten nordover eller ikke. Vi har sagt vi skal flytte den sørover.
om man skal åpne for oljevirksomhet i Skagerrak, Jan Mayen, Møre og Flake og så videre. Regjeringen har sagt nei til alt det, men så har han også sagt ja til en del annet. Og det er en ganske tøff politisk diskusjon hver eneste gang, og vi får vel si det sånn at jeg for min del, jeg er miljøopptatt, det har jeg alltid vært, og jeg ser også på meg selv som en idealist, men så har jeg også tatt den beslutningen at jeg ønsker å gå inn i politikk for å få gjort noe og flytte ting i riktig retning. Og det betyr at jeg også av og til ikke vinner alt jeg har tenkt og får alt som jeg vil, men jeg føler at stort sett så flytter jeg ting i riktig retning, og jeg glad for at jeg bidrar til det. I svarbrevet så svarer du ganske generelt til ungdommene, og du viser til informasjon som jeg tror de allerede har, og som jeg kanskje tror du vet at de har. Og du snakker om viktigheten av å løse klimakrisen, og hva Norge oppnår. Og jeg mener ikke å si at det var slik du mente det, men når jeg leste det så kjente jeg at det kanskje kunne kjennes litt belærende. Eller viktigere så kjente jeg at dere snakket forbi hverandre. Anklagene forholder seg spesielt til det karbonbudsjettet som vi snakket om tidligere. Du svarer fra ditt ståsted som klima- og miljøminister. Men enda er det sånn at tiltakene vi innfører, og forskjellen mellom tiltakene vi innfører, og de endringene vi trenger, er alt for stor. Og det er så stor forskjell mellom tiden vi tar og tiden vi har. Og det er i denne forskjellen vår fremtid ligger. Det er i denne forskjellen det handler om barnerettigheter. Om vår sjanse til å leve i fred, med mat og vann og i et trygt hjem. Og jeg vet at du har lest 1,5-gradersrapporten, og rapporten om hav og havis og landjorda. Du har de samme tallene som oss. Og jeg vet at det ikke er lett å gjennomføre alle endringer tidsnok. Men vi har mistet så mye tid. Og da tenker jeg det enda viktigere å lytte til hverandre. Og være så ærlig vi kan. Synes du at du lyttet godt nok og viste deg svaret ditt? Ja, utenfor spørsmålet ditt nå, så bør vel svare nei på det, tror jeg. Men altså, jeg las det brevet, og jeg tar det på alvor. Og jeg følte nok, så det må jeg jo si, jeg følte at jeg svarte deg på en ordentlig måte. Og at du har lest det på en annen måte, det er greit. Men jeg følte at jeg gjorde det. Og jeg ønsker aldri å være belærende. Tvert imot så vil jeg kanskje mene at når det gjelder klimapolitikk, så er det barn og unge som har mer å belære oss voksne med enn motsatt. Så det følte jeg ikke at jeg var. Og jeg føler heller ikke at jeg er det nå. Jeg bare forsøker å forklare hva Norge gjør. Jeg mener vi gjør mye. Jeg forsøker å forklare hvordan vi jobber for å gjøre enda mer. Hvordan vi planlegger det. Og så får når folk tro oss eller ikke tro oss på det. Men det er noe det vi gjør. Og jeg mener det viktigste vi gjør, det viktigste alle land i verden gjør, det er å kutte egne utslipp. Så fort som mulig. Det må en klare å få til. Det er den eneste måten å stoppe klimaendringene på. Så min jobb, min viktigste jobb, det er å klare å kutte Norges utslipp tilstrekkelig. Vi kutter Norges utslipp nå, men fortsatt ikke raskt nok til å nå de nye, kraftige målene våre. Så jeg kan ikke svare enn at jeg har tenkt å gjøre enda mer fremover. Og så får jeg være ærlig på, som jeg var i sted, at det her er politikk med veldig sterke interessemotsetninger, der folk har veldig sterke meninger, og der folk må gå og stemme og bruke stemmeretten sin, og så er det Stortinget som bestemmer. Hvorvidt den skal åpne stadig nye oljefelt eller ikke, om man skal bygge kraftkabler til utlandet eller ikke, bygge vindmølleparker eller ikke, og så videre. Og mye av dette er veldig vanskelige spørsmål, der det er også tidvis folk som er veldig opptatt av klima og miljø som er på begge sider av den diskusjonen. For eksempel den store vindkraftdiskusjonen vi har hatt i Norge den siste tida, der jo miljøvernere står og roper mot andre miljøvernere, ikke sant? Og der noen legger veldig vekt på en ting, og noen legger vekt på noe annet. Og så er det vår jobb da å ta beslutninger til 20. sist. Og det ansvaret skal jeg aldri springe fra. Altså, jeg har ansvar for Norges klima- og miljøpolitikk, og jeg skal tåle masse kritikk, både fra barn og unge og fra voksne. Og så får folk velge selv når de skal stemme, og det skal de neste år, om de synes jeg gjør en god nok jobb, eller om de synes at noen andre skal gjøre den jobben. Vi trenger fred for å løse klimakrisen. Og vi trenger å løse klimakrisen for å klare å skape og opprettholde fred. Og nå har Norge fått et plass i FNs sikkerhetsråd, og det gir oss en enda større mulighet til å bidra til at Parisavtalen følges opp. Vi har to viktige år foran oss. Tenker du at vi er våkne nok til å hele tiden være klar over våre egne privilegier i vår miljø- og utenrikspolitikk og i ulike samarbeid? Klarer vi å se oss selv godt nok til å se andre? Ja, det håper jeg at vi gjør. Og jeg håper og tror at den plassen vi har fått i FNs sikkerhetsråd vil bli brukt klokt. Det er veldig viktig at Norge har fått den plassen. Det gir oss en helt unik mulighet til å påvirke internasjonal politikk på toppnivå.
Og en av de tingene vi framhever I alle våre valgtaler og reiser og kampanjer for å få det her til, var at Norge kommer også til å bruke den plassen der til å fremme klima- og miljøsaker. Fordi vi tenker at det en viktig del av det å skape fred I verden, som jo Sikkerhetsrådets oppgave å se til, at vi får ned antallet konflikter, og at land samarbeider fredelig med hverandre. Så vi kommer til å være en tydelig stemme også på vegne av klima I det arbeidet. Jeg glad for at Norge har fått den plassen. Og da kan jeg jo si at jeg har ikke fått bare ett brev, men to brev fra Greta Thunberg den siste halvåret. Det første var det vi snakket om I sted, og der synes jeg de hadde mange gode poeng, og selv om jeg kanskje var litt uenig I det, så følte jeg også at vi hadde en god dialog, at jeg svarte ordentlig. Men så fikk jeg jo et nytt brev fra Greta Thunberg og ei til, der de ba land I verden om å ikke stemme på Norge til FNs sikkerhetsråd. Og der var jeg veldig uenig. Fordi de landene I verden, ikke minst små utviklingsøystater og andre, opplever jeg, altså de landene som har størst interesse av at vi stopper klimaendringer, de opplever jeg at Norge et veldig godt samarbeid med. Og I klimaforhandlingene, der Norge I mange år har spilt en viktig og sentral rolle, så samarbeider vi veldig godt med de landene I verden, ikke minst de fattigste og de minste, som vil kutte mest. Og jeg opplever at de har tillit til det arbeidet Norge gjør. Og det viser jo også kanskje at mange av de stemte på oss I dette valget til Sikkerhetsrådet, og jeg håper at vi kan vise oss den tilliten verdig. Vi har, eller en av barnerettighetene at vi har rett til å bli lyttet til I saker som angår oss, både direkte eller ikke direkte. Og det svarte du I svarbrevet ditt til ungdommene, og satte fokus på. Vi har også rett til medvirkning. Og når du nevnte, et av eksemplene her fastleggelsen og debatten om fastleggelsen av iskanten. På hvilken måte ble barn og unge konsultert I denne saken? Vi legger stor vekt på at vi skal snakke med barn og unge I klimaspørsmål. Derfor så hadde vi I fjor en svær runde, der jeg var med på mye av det, der vi hadde møte med barn og unge I Bergen, I Tromsø, I Kristiansand og I Oslo, der vi hadde innspillsmøte til Norges klimapolitikk. Jeg vet det, jeg var der. Men I denne saken? Ja, og da skal jeg komme over til poenget at en av de tingene folk hadde mest innspill til meg om da, det var oljepolitikken. Det var oljeutvinning I Barentshavet og andre spørsmål. Så jeg fikk masse gode innspill da, som var nyttig for meg I den prosessen der vi jobbet med forvaltningsplan for Barentshavet gjennom vinteren. Så jeg synes at det var kjempenyttig. Ellers så mener jeg jo at vi, og det synes jeg bra, at vi sørger for god medvirkning for barn og unge gjennom at vi har ungdomsdelegater til FNs klimaforhandlinger, at vi møter barnas klimapanel, at vi har mange møter med barne- og ungdomsorganisasjoner som miljøagentene, som Natur og Ungdom med flere. Så det at barn og unge skal være med og medvirke til all politikk, men også ikke minst klima- og miljøpolitikken, det legger I hvert fall jeg stor vekt på. Og nå vil jeg bare påpeke at dessverre har det blitt sånn at mye av forskningen som blir gjort for å hjelpe oss, ikke blir lyttet tilstrekkelig til, og spesielt I klimapolitikken og klimadebatten. Og noen steder det til og med konflikt mellom menneskene som bestemmer og forskningen. Og så lurer jeg på, hvilke signaler tenker du sender når Norge ikke lytter tilstrekkelig til miljøfaglige råd og forskningen med fastleggelsen av iskanten? Jeg mener at vi lytter til Miljøfaglige råd. Vi har hatt en grense for petroleumsvirksomhet, som har gått en viss plass I Barentshavet. Så har vi de siste årene fått mye informasjon om hvordan naturforholdene der oppe enda mer sårbare enn vi trodde. For eksempel har vi fått ny informasjon om hvordan en del sjøfugl trekker enda lenger ut I havet fra land enn det vi trodde før, som gjør at de sårbare for oljeutslipp, for eksempel. Den har vi tatt innover oss, og var en viktig del av bakgrunnen for at vi valgte å flytte grenser for iskantsonen 134 kilometer lenger sør, og gi 56 000 kvadratkilometer med havområdet et sterkere vern, for ikke å si et totalt vern, mot oljeutvinning. Det mener jeg var bra, det betyr at vi legger mer vekt på miljøfaglige råd. Så var det I Faglig Forum, som jo et sånn organ som består av en rekke aktører, Havforskningsinstituttet, Miljødirektoratet, etc., Så diskuterte de hvor mente de at grenser skulle gå, og da var det to ulike syn. Der noen mente at den burde gå ved 30% isfrekvens, slik den har gjort frem til nå. Og der noen mente at den burde gå ved 0,5% isfrekvens. Regjeringens beslutning var å legge inn på 15% isfrekvens. Og det glad for at vi gjorde.
Og det fikk også stort flertall i Stortinget. Men så like etterpå så gir dere tillatelse til letelisenser etter olje akkurat i det omstridte området? Nei, vi har ikke gitt noen muligheter til å lete etter petroleum i det området som nå er definert som iskantsonen, og som er fullstendig fritatt for olje- og gassvirksomhet. Det omstridte området, det snakket om før. Ja, altså det som ikke da er definert som iskantsonen. Ja, der er det lyst ut blokket, men jeg tenker at det bør en gi hvis jeg ikke være overrasket over, for det var jo hele poenget med diskusjonen, å finne ut hvor er det du skal tillate oljevirksomhet, hvor skal du ikke tillate det. Og selv om en er mot at en skal drive med oljevirksomhet i Norge, så burde det jo ikke overraske at en slik en der hvert eneste år gir mulighet til å leite i det området der Stortinget sier at det lov til å leite. Og det var det Stortinget sa. Kriser, til motsetning fra andre kriser, så har klimakrisen en deadline. En tikkende klokke. Og kriser krever tydelig politisk ledelse. Kriser krever at folk får vite hva som skjer rundt dem. Og enda er det for få som vet nok. Hvilket ansvar og hvilke muligheter tenker du har til å informere befolkningen? Å være en tydelig politisk leder? Det tenker jeg at jeg har et veldig stort ansvar for. Og derfor bruker jeg også ganske mye av min tid på ja, ting som det her. Altså jeg møter, stiller opp for å snakke med dere som her, dere som følger med der ute. Stort og smått. Jeg kan ikke bruke all tiden med på det, men jeg bruker ganske mye av tiden med på det. Fordi, og ikke minst å snakke med media. Stille opp. Fordi jeg ønsker å informere om det alvorlige konsekvensene klimaendringer vil ha, og hva vi kan gjøre med det. Så jeg tenker det en kjempeviktig del av det. Og så tror jeg at det veldig riktig det du sa helt innledningsvis, og det var vel Kristina Figueres du kanskje viser til, når det gjelder dette med frykt. Fordi det ganske mange som redde, med god grunn for så vidt. Og jeg tror at det mye av grunnen til at en del ikke tar for eksempel klimaforskning på alvor. Fordi det en del som ikke tror at, eller sier at de ikke tror helt på dette her, eller rett og slett for å avvise all kunnskapen. Jeg tror ikke det fordi at de liksom mot forskning. Fordi de tror på forskning i de fleste andre sammenhenger. Enten det handler om at bilen deres skal være trygg, eller hva medisiner de skal ta. Men akkurat her så liksom gjør ikke det. Og jeg tror det har med frykt å gjøre. Fordi når du veldig redd for noe, så er det ofte lett å fortelle seg selv at det ikke skjer. Det en veldig sånn mekanisme. Så jeg tror det en del som liksom går og påstår at de ikke tror på klimaforskning, så egentlig ganske redde, og ikke vil ta de konsekvensene innover seg, fordi det blir for tungt å liksom erkjenne at det her rett og slett veldig farlig, og at vi må forandre en del av måten vi lever på for å stoppe det. Hvert femte år får Norge en merknad fra Barnekomiteen i Genève om området Norge må forbedre seg på for å følge opp FNs barnekonvensjon. Sist var i 2018, og i avsnitt 3, F27 på side 8 så står det «I lys av partens, altså Norges, utnytting av fossilt brensel, anbefaler komiteen at den øker sitt fokus på alternativ energi og etablerer beskyttningstiltak for å beskytte barn, både i staten og i utlandet, mot de negative virkningene av fossilt brensel. Når jeg jobber internasjonalt, så opplever jeg at blikket på Norge er helt annerledes enn måten vi ser oss selv. Og jeg vil gjerne få lov til å avslutte denne samtalen med et ønske, slik jeg begynte den. Jeg ønsker en tydelig politisk ledelse når det kommer til klimapolitikk, og jeg ønsker mye større fokus på barns rettigheter i utformingen av dagens klimapolitikk. Tusen takk for at du var her.